Eyfinn Magnussen, lektari í líffrøði á náttúruvísindadeildini á Fróðskaparsetrinum, hevur síðan 2012 gjørt kanningar føroysku harina. Hann hevur millum annað gjørt skrásetingar av hvussu nógvar harur árliga verða skotnar, litbroytingar hjá harini gjøgnum tíðina, nær hon skiftir lit frá summar til vetrarlit. Og í framtíðini eisini ætlanir að kanna hvat haran etur, eins og at seta sendarar á nakrar livandi harur fyri að kanna hvussu haran flytur seg. Samanlagt her gjørt 8 styttri filmsklipp harina og harevægi í Føroyum. Vi skulle i hesum parten tåsa en sinter tever og negv haraskoten i Føroyum. Så igjen for undra gjøre kanningar av harevægin i Føroyum og i 2012 det negver haremenn som har sagt ved meg at så igjen byrja på at her så måra kapping kom nå og tever måra skåte og at her for å genge ut i harestånden. Hetta haldi eg at ikkje nekkar trupulleikje. Ikkje enn i ødelen føren. Høvesmåneren mellom nu og fyrr at nu vita vi hvordan nekva herre vera skottnar, men det gjør vi ikkje fyrr. Og det så leit at her herrene som ikkje vera skottnar i november og desember måned, nekvar av dem dodja i jøgne vetren i januar, februar, mars. Enten av svångt, ytla av sjuko, ytla av øren. Så selv om vi ikke hadde skått i herrer i Føroyum, så herrestånder neiva være større enn han det allikevel. Jeg skal fortelle deg en søve som ligger som underbygd til det som jeg her sier. Jeg tar seg ved en mann, eldre mann i en lyttlare førskar bygd, som skått i herrer i 1940. Og i en heia til året skått holdt trus herrer. Og dette var nekk mer enn vanlig, for jeg gjør i sånne heiene. Det var flere som ilskavst inn og enda mannen, og søtte at han skått i alt for negv, og dette for å genge ut i herrestånden, og han kanskje hei 8 herrestånden og just nere hegen. Det som jeg har gjort ytla vi, av oss nere avbrøyslen som han fikk fra bygdafølsen, så tar herretøy var ute 1. januar, så får han hitja og telja de herrer som han fann rundt om husene i bygdene og ute i bønnen. Og fra 1. januar til 12. mars fann han 30 de herrer, selv de herrer som lever rundt mittelhusen her og i hese lille bygdene. Og det 2 triingar av 1000 skåt vær. Så selv om han ikke skåt i hese holdt trus herrene, så var det nekvar av dem døya likevel. Og så det nok nekvar stedene rundt om i Føroyum. Selv om herrene ikke var skåttner, så døya det likevel, til herrestånden nøklunda konstante fra år til år. Herrestånden og staurer og nekvar ungar kom undan, så det like som ikke plass for det, og så får vi denne store deilighet. Det øker plass, det er bedre plass til dem som er etter, og neste årene kunne vi så vant at det var flere som ivelivet. Men selvsagt det nekk andre ting som spiller inn, særlig vever og vinter som spiller inn hvordan nekk iveliver. Som langt flere fra høyden nevnt, kan herren nøra seg rettelig kjøtt omsøvner gauar. Hun legger trutjafer året, 2 trutjar ungar hver affær, og kanskje en umial og en tjej ungar året. Alle disse ungene ivelivet, men så økes herrestående rettelig kjøtt. Vi kunne tenke litt råknestykke. Sier vi at jeg har lestelig mett at først herrestående ligger 20 000 herrer. Sier vi at 1. november 20 000 herrer i Føroyum. Da det begynner så å kjøte herrer, så kjøte det i november, desember måned, så kjøte det 20 000 herrer. Det vil si at 1. januar så 20 000 herrer etter. Sier vi at heltner håner og heltner hannar, så har vi 5 000 håner. Og hver av oss nere ungen om fær tjej ungar og i jøgn året, så får at her 5 000 herrer til sammen 35 000 ungar. Og nå herrestånden så knappt jeg kom opp av 45 000. Ho, sier onker, så les kan du ikke råkna. Nei, det kan jeg heller ikke. Og jeg så råknestykken har vi forstreiden til han, at alle de vokst og herrene som var til 1. januar ivelivet vetren, det gjør det ikke. Til nekvar som dodja, og til få det ikke nekkar ungar. Og en annen forstreid i min råknes at alle ungene som var lagt der øysen ivelivet, men det gjør det ikke. Nekvar av dem dodja som var tikkene av fukli og ør. Og tog herrestånden ikke, kommer han ikke på 45 000, men 25 000 av oss nere
gamla herren och nylagt ungen och dodja, enten av svångt, eller sjuko, eller kvart av Så tar vi att komma fram till 1. november, så herrestånden kanskje alla i 20 000 her.